Her er flomstien. Og her er det jo veldig greit at det er et forhøyet fortau. Fordi her kan man ikke gå. Der nede kan man ikke gå. Når vannet ligger så høyt som det gjør nå, er jeg usikkert på om jeg klarer å komme meg videre bortover på stien. Det gjenstår å se. Det var ikke langt jeg skulle komme før det ble stopp. Jeg prøver å gå her. Se om jeg kommer meg forbi. Men det går ikke. Jeg får snu og gå tilbake. I've been wandering around with the same old blues.